Lynet! Kult mønster! Hva ser jeg ut som? Som en ku! Jeg er en hockeyspiller! Jeg er en pirat! Og det er så gøy å late som om man er en annen! Jeg vil så gjerne spille i en musikal! Mamma Mø har klart å miste lillebror sin gammel bjørn. Vi leter etter en høne. Bare held på mer. Jeg må nemlig finne en bamse. Etju! Etju! Hjelp, hjelp! Vi har fått en gøyal ku med gøyale små horn. Når hun tror at ingen ser, svarer hun i telefon. Hvem er du, Mamma Mø? Kommer på kino.